kurs her som heter Slik vinner du salgene. Mm. Hva får de som har tenkt å ta det kurset? Det du får der rett og slett god kompetanse i å vinne salgene. Det basert på både teori og mye erfaring. Og kan du si litt mer om den erfaringen du har innenfor salg og det å holde kurs om salg? Ja. Det ene jo at jeg har instruert folk i idrett fra jeg var 14 år. Det jeg har gjort med salg at jeg har trent folk og hatt eget salg i langt over 15 år. Jeg har også sertifisert en del tunge systemer som jeg da har forenklet slik at man slipper å lære hele teorien bak. Og jeg har jobbet med mange store kunder som DNB, som Sandvika Storsenter. Vært ansatt i et internasjonalt stort firma og trent mange mennesker i salg. Gjør det en forskjell da om jeg blir god på salg? Den største forskjellen på lommeboka. Folk synes ofte det mer gøy å ha mer penger i lommeboka. Det noe av det som vil være resultatet av kurset. Det andre at de du selger til blir faktisk også mye mer fornøyd. For du opplever en selger som dyktig. Ikke masete, ikke pushy, men en som flink til å finne ut hva det kunden faktisk vil ha. Og da blir kunder mer fornøyd. Og så kommer de tilbake til det også. Så slipper disse engangssalgene hele tiden. Fordi kunden synes du dyktig. Passer kurset også for meg som helt håpløs på salg? Dette passer for alle. Vi starter på et litt enkelt nivå, slik at vi har alle med. Men så blir det også en mulighet for de som erfarne selgere, som har holdt på lenge, til å komme med sine problemstillinger. Og så gir vi god tilbakemelding på det. Det to dager? Det det. Grunnen til det fordi at man blir litt sliten etter dag nummer én, for det mye å lære. Og så det godt å sove på det, og da pleier det å dukke opp litt spennende spørsmål, som man kan ta med seg inn i dag nummer to. Og når jeg på kurs med deg, det sånn at jeg bare sitter og du forteller hele tiden, eller det noen sånne øvelser? Det mange øvelser. Først så har vi litt teori, og så finner vi litt ut hva folk tenker, og så det øvelser, for det må være praktisk slik at man kommer ut fra kurset med praktiske erfaringer. Takk for